I dag så tenkte jeg at jeg skulle vise litt hvordan jeg sår kål. Og da er det knutekål som jeg tenkte til å så akkurat i dag. En av mine favoritter, supersmelsj knutekål, blir kjempestore hoder, som du ikke har kunnet sett i en annen video, hvordan jeg høsta i fjor. Og de blir også veldig lite treen, selv om de vokser veldig stor. Så en absolutt favoritt. Og måten jeg sår på da, er med et druebeger. Jeg synes at det er veldig praktisk til mitt bruk. Eventuelt en sånn jordbærbeger fungerer også av alt mulig. Bare det er hull i botten. Og et begrenset areal synes jeg er passelig. For jeg liker å så dem litt tett. Og det er fordi at små spirer liker bedre å dele på plassen enn at de står i en stor krukke fra før. Hvis jeg hadde sådd dem i en sånn her, så hadde det kommet opp en pitteliten spire, og når jeg skal vanne da, så er det veldig vanskelig å liksom porsjonere det akkurat rett. Det blir ofte litt for mye jord, sånn at de på en måte nesten drukner litt. Mye bedre om de kan få stå sammen sånn i et druebeger, og så dele på plassen, og så heller potte dem om. Så det gjør de, er å fylle druebegeret med litt jord. Og da er det mange som lurer på hva slags jord jeg bruker. Og det her er faktisk bare ren kompost fra gjenvinningsstasjonen vår, som er altså bare så utrolig lekker. Nå er den ganske våt, men den er solda så fint at det er en ren fryd. Nå kan jeg ikke anbefale det å bruke bare kompost, den er nødt til å prøve seg frem, men jeg har funnet ut at jeg kan bruke denne her til hva som helst. Også. Som ofte er frarådet å gjøre når med kompost, at det sies at det blir for sterkt. Men det funker hur bra som helst, synes jeg. Fyller opp begeret mitt, trykker litt til, samme som vi sådd basilikum egentlig, og veldig mye annet. Og så tar jeg ut frøa, og som vi ser her, så er det ganske så små frø. Og hver sånn plante, og sånn ser alle kålfrø ut. Mer eller mindre, noen er litt større, andre er litt mindre. Reddik er ganske stor, rucola er ganske små, og så har du alle imellom her. Og hvert frø blir til en plante. Så det jeg gjør da, er nå, så tenker jeg hvor mange knutekål trenger jeg i den perioden som de står høsteklar, om kanskje 3 måneder. Og vi spiser jo ikke, liksom, vi spiser ikke svær knutekål daglig, så kanskje 10 stykker, det holder. For vi skal spise blomkål, og vi skal spise hodekål, og vi skal spise brokkoli, og vi skal spise spisskål, og kålrot og nepe. Sånn at det kanskje holder med 10. Og dess færre du sår oppi her, dess lenger går det jo før du blir nødt til å potte om. Så hvis jeg trenger 10, så sår jeg selvfølgelig noen ekstra, sånn at i tilfelle skjer seg. Men spre dem godt utover, sånn at de alle får nok lys når de kommer opp. Så putter jeg resten tilbake i posen. Og da er det bare å knyte igjen, og så litt senere. Du kan så dem... nå er det begynnelsen av juni. Det står at du kan så dem ut i juni. Men du kan så dem i slutten av juni. Og så får du 10 knutekål til om ut på høsten der en gang. Veldig lurt å så kål ved jevne mellomrom, fordi at de blir ofte høsteklare plutselig, og slik at man har jevn tilgang. Det er ikke sikkert man har plass til alle sammen
eller ikke sikkert den plass til 20 planter på en gang. Bedre å ha 10 først, og så kan en så 10 senere, som en kan plante ut der. Så, da står det på at det er så dybde 1 centimeter. Ikke så kjempefarlig akkurat det, synes jeg. Strør bare litt oppa. Og så klapper jeg til. Og hadde ikke denne jorda vært så, så blaut, jeg må være litt forsiktig nå, gjennom at det var så blaut, at jeg ikke komprimerer for hardt, for da kan jeg ødelegge litt jordstrukturen. Sånn at den blir veldig sånn tung og kompakt. Det vil ikke det skal være luftig, men samtidig fast, kan du si. Og så er det å sette den på et sånt, bare for å holde på fuktigheten mens den spirer. Og så er det å sette den nå, når det er noe i dag, det er 2. juni, og det er strålende sol ute. Og da setter jeg den ikke liksom ut i lyset. Jeg setter den på et bord inn i skyggen, eller du kan sette den under hekken, eller hvor som helst, bare du husker å se til den og vanne den hvis det trengs. Men ikke i sola, fordi at da går det så veldig fort før den tørker og brenner. Spirene kan brenne opp, for det kan bli 40 grader nedi her. Så i skyggen passer kjempefint. Kål er ganske kuldetålende, så han liker det ikke hvis det blir for varmt. Så det var en kjapp kålsådd. Og sånn sår jeg all kål jeg har. Med mindre jeg skal ha til markedshagen, da sår jeg i svære pluggbrett. Og slik sår jeg nesten alle kålsorter. Dette er knutekål, jeg kan så brokkoli sånn, blomkål, rosenkål, spisskål, rødkål, hodekål. Ja, alt mulig, men kanskje ikke, og kålrot, men ikke nepe og reddik. De får så krokete røtter hvis de skal liksom pottes om. Og de vekker så fort også at det er liksom ikke umaken verd. Men de som skal vokse over en lang sesong, så starter jeg dem sånn. Og det er veldig praktisk også, fordi at da kan jeg starte opp på vinterstid, så sår jeg dem gjerne sånn, og så kan jeg bare sette alle sammen litt tett i tett oppe i plantekuvøsa mi, og så står de der under enda et lokk, og så blir det litt sånn, kommer de gang mye tidligere enn de ville gjort om jeg sådde dem direkte på friland. Så det er også en stor fordel. Og nå på sommeren så begynner jo bedda å fylles opp, og det er ikke plass noen plass. Og da er det også veldig praktisk å kunne bare sette dem i et sånt her lite beger, og vente på at de spirer i stedet for at du prøver å så dem ute i bedda nå når det er så tørt. Mye enklere å kunne sette dem bort i skyggen for å holde dem fuktig inntil det spirer. Bare vente noen uker til det kommer opp sånn som det her, og det her har vært veldig ujevn spiring, vil jeg si. Mange som står borte i hjørnet. Men det er en fordel da at de ikke står alt for tett, fordi at da får alle sammen lys, og de kan stå litt lenger oppi her. Jeg skal vise hvordan de potter om også, men det får bli i neste video, så følg med. Takk for at du sett på i dag. På gjensyn.